Hei, det er Jørn Lier Horst her. Det er jeg som har skrevet bøkene om William Wisting. Og dette her er altså spillet mitt, Cold Cases. Og her gjelder det, i tillegg til å kunne tenke litt strategisk, så må du være nøyaktig, og du må ha et blikk for detaljer. Nå skal jeg fortelle hvordan det foregår. Begynn med å sette det store spillbrettet loddrett ned i midten av eskens underdel, og legg de to mindre delene vannrett ved siden av. Bli enige om hvem som skal spille Wisting. Han eller hun setter seg på riktig side av spillbrettet. Wistings side har en dobbelt V i venstre hjørne. Forbryterne setter seg på den andre siden. Bland forbryterkortene og del ut et vilkårlig kort til hver forbryter. Legg resten av kortene til side. På kortet kan du lese hvem du er, hvilken forbrytelse du har begått, og hva som er din spesielle egenskap. Sorter sporkortene i fem bunker, en bunke for hver farge, og bland hver bunke for seg. Gi forbryterne et vilkårlig sporkort i hver farge. Legg resten av kortene til side. Wisting tar riktig antall håndjern og legger dem på skrivebordet sitt. Bland trumfkortene og gi Wisting tre vilkårlige kort. Legg det som blir igjen til side. Plasser de fem forbryterterningene på forbryterens side og Wisting-terningene på Wistings side. Sett klistermerkene på magnetene. Klistermerkene skal sitte på den siden som viser minst av magneten. Wisting setter den store tremagneten på starturten på sin side av det vertikale spillbrettet, og setter den lille blåmagneten på tilsvarende sted på forbryterens side. Kontroller at den lille magneten følger med når Wisting flytter sin tremagnet. Forbryterne velger hver sin magnet og plasserer den i arresten på sin side av spillbrettet. Fra og med nå får man ikke kikke over kanten og se hva som skjer på den andre siden. Nå er dere klare til å begynne å spille. Og i Cold Case-spillet så er det en av dere som er William Wisting og sitter på den ene siden av det magnetiske spillbrettet, mens dere andre agerer forbrytere og sitter på den andre siden. Og da dere begikk deres kriminelle handlinger, så etterlot dere deres spor. Nå må hver av dere på egen hånd komme dere tilbake til åstedene deres for å ødelegge sporene slik at Wisting ikke får tak i dere. Og hvis du som spiller Wisting blir kvitt alle håndjernskortene, så er det du som vinner spillet. Men hvis en forbryter greier å bli kvitt alle sporkortene, er det han eller hun som vinner. Det er den som sitter til venstre for Wisting som begynner, og deretter går turen hele tiden med klokka rundt bordet. Forbryterne skal gjøre to ting. Kaste forbryterterningene og flytte magnetbrikken på spillebrettet. Kast alltid terningene ved siden av spillebrettet slik at Wisting også kan se hva terningene viser. Legg de terningene som faller med V-siden opp til side. Hvis du ikke er fornøyd, så kan du kaste igjen, men bare med de terningene som ikke har en W-side opp. Du kan kaste så mange ganger du vil, men bare med de terningene som ikke har W-side opp. Å kaste gang på gang innebærer en risiko. Du får trolig færre og færre terninger igjen å kaste. Det kan til og med bli sånn at du til slutt ikke har noen terninger igjen i det hele tatt, og da går turen over til neste spiller som må tilbakestille terningene. Når du er fornøyd med kastet ditt, så velger du en av de gjenværende terningene. Si høyt hvilken terning du velger. Du må flytte, du kan ikke velge å bli stående. Hvis du velger en terning med et nummer, så må du flytte magnetbrikken din tilsvarende antall ruter. Du kan flytte vertikalt og horisontalt i samme trekk, men aldri diagonalt. Du kan gå via samme rute fram og tilbake, flere ganger hvis du vil det. Men du må flytte nøyaktig så mange ruter som terningen du valgte viser, hverken flere eller færre. Avgrensningene og Wisting-magneten er hindringer du ikke kan passere eller hoppe over. Du kan ikke flytte til eller via resten. Men du kan hoppe over andre forbrytermagneter, men tell med den eller de rutene når du teller steg. Du må avslutte trekket ditt på en ledig rute. To eller flere brikker kan ikke stå på samme rute. Hvis du velger en terning med en pil, kan du bare flytte magnetbrikken din i én retning. Venstre, høyre, oppover eller nedover. Du må flytte så langt du kan i den retningen du velger, til ruten foran den første hindringen du møter på. Avgrensningene, arresten, Wisting-magneten og de andre forbryternes magneter er hindringer. Disse rutene kan du ikke passere eller hoppe over. Da må du stanse. Hvis du som er forbryter avsluttet ditt forrige trekk på en sporrute,
så innleder du ditt neste trekk ved å gi tilsvarende sporkort til Wisting. Deretter kaster du terningene og flytter magneten din som vanlig. Takket være sporkortet vet Wisting nå nøyaktig hvor du påbegynte ditt nye trekk, og bruker den informasjonen når det hans eller hennes tur. Det kan hende at Wisting tar deg mens du står i en sporrute og venter på å overlevere sporkortet ditt. I så fall har du mistet den sjansen og må vende tilbake til samme rute på nytt. Vil du ta tilbake de terningene som har dobbelt ved siden opp, slik at du kan kaste de også? Ja, da begynner du trekket ditt med å si at du vil tilbakestille terningene. Det innebærer at Wisting får foreta et spesialtrekk før du kaster. Hvor mange terninger ligger med dobbelt ved opp? Så mange steg kan Wisting flytte. Når Wisting har flyttet, kan du kaste alle fem terningene. Etter at en spiller har kastet forbryterterningene og flyttet sin manet på spillebrettet, er det neste spillers tur til å kaste de terningene som ikke ligger med W-siden opp. Når alle forbryterne er ferdig, kaster Wisting sin terning. Terningen viser 1, 2 eller 3. Legg til antall forbryterterninger som ligger med W-siden opp. Flytt så mange ruter som summen ble. Den blå magneten viser hele tiden forbryterne hvordan Wisting flytter. Avgrensningene er hindringer Wisting ikke kan passere eller hoppe over, og Wisting kan ikke besøke arresten. Når Wisting støter på en forbryter, vil forbryterens magnet bli fanget med et klikk. Wisting stanser på denne ruta, selv om han eller hun har flere steg igjen å gå. Wisting overleverer en håndjernsbrikke til forbryteren, og så må den forbryteren snarest flytte sin magnet til arresten. Når det neste gang blir den arresterte forbryterens tur, kaster han eller hun terningen som vanlig og forlater arresten. En forbryter som blir arrestert for tredje gang og får sin tredje håndjernsbrikke er ute av spillet. Gi dine gjenværende sporkort til Wisting og følg resten av spillet fra tilskuerplass. Wisting har tre trumfkort til sin disposisjon og bestemmer selv om og når han eller hun vil bruke et trumfkort. Hvert kort kan kun brukes én gang. Wisting kan bare spille ut ett trumfkort per trekk. Når Wisting spiller ut et trumfkort, utgjør det hele trekket. Han eller hun kaster ikke terningene da. Hver forbryter har en spesialegenskap som gir immunitet mot ett av disse trumfkortene. Du kan lese mer om Wistings trumf på trumfkortene og om forbryternes spesialegenskaper på forbryterkortene. Hvis en forbryter greier å bli kvitt sitt femte og siste sporkort, så vinner han eller hun og spillet er over. Men hvis Wisting først greier å bli kvitt alle sine håndjernsbrikker, så seirer rettferdigheten. Wisting har oppklart en forbrytelse, satt inn forbryteren på livstid og vinner spillet. Hvis det bare er to deltakere, en som spiller etterforsker og en som er forbryter, så gjelder de samme reglene, men med noen unntak. Wistings trumfkort utgår helt når det bare er to som spiller, og dermed også forbryterens spesialegenskap. Wisting spiller med tre håndjernsbrikker. Forbryteren spiller med to magneter og ti sporkort, to av hver farge. Han eller hun handler først med den ene magneten og deretter med den andre. Så er det Wistings tur. Deretter spiller forbryteren først med den ene og deretter den andre magneten og så videre. Det spiller ingen rolle hvilken av magnetene som blir kvitt hvilke av sporkortene. Hvis forbryteren greier å bli kvitt sitt tiende og siste sporkort, så er det han eller hun som har vunnet. Men hvis Wisting greier å bli kvitt sin tredje og siste håndjernsbrikke, så er det han eller hun som vinner. Da er dere klare til å begynne å spille. Og jeg håper at dere får noen spennende og også morsomme timer med Cold Cases-spillet.